Sola er vår nærmeste stjerne. Vi får nesten all vår energi fra sola, og ville aldri ha klart oss uten den. Allikevel er sola i den store sammenhengen ingen spesiell stjerne. Sola består av flere lag. Det vi ser og oppfatter som solas overflate, kalles fotosfæren. I fotosfæren er temperaturen omkring 5800 kelvin. Utenfor fotosfæren er solas atmosfære. Solas atmosfære kan man se ved solformørkelse. Innenfor fotosfæren er det to lag som frakter energi fra kjernen og ut til fotosfæren. Det er i kjernen fusjonsprosessen skjer, og det er herfra sola får sin energi. Hvis vi ser på bilder av sola, kan vi se at det er noen mørkere områder kalt solflekker. Dette er områder med lavere temperatur enn omgivelsene, og det er en sammenheng mellom solflekker og magnetisk aktivitet på solas overflate. I og rundt solflekkene oppstår solstormer og eksplosjoner som sender ut gass og magnetfelter. Hvis dette når jorden, kan det føre til at elektroniske systemer blir slått ut. Dette skjer med jevne mellomrom, og spesielt satellitter er utsatt. Når sola spinner rundt sin egen akse, vil den kaste ut partikler til enhver tid. Partiklene vil bli slynget ut i planet, som er normalt på aksen sola spinner om. Denne partikkelstrømmen kalles solvind. Solvindene består i all hovedsak av protoner og elektroner. Disse partiklene som slynges mot jorden, er opphavet til nord- og sørlys. For mer om nordlys, se fagsidene.